Kveldens første gjest er Erlend Loe. Han debuterte med romanen Tatt av kvinnen i 1993, og så fikk han sitt store norske og internasjonale gjennombrudd med Naiv super i 1996. Han er også en elsket barnebokforfatter med Kurt. I år har han skrevet noe helt annet, for han begynte for et år siden å sykle på ett hjul. Og det siden har han ikke sett seg tilbake, og da måtte det også bli en bok. Så ta godt imot Erlend Loe. Hallo. Hallo, takk. Ja, denne boken heter Forhandle med virkeligheten. Ett år på hjul. Hva i all verden er dette? Ett år på ett hjul. Ett år på ett hjul. Riktig nok. Ja, nei, det kan du jo spørre om. Det var jo ikke noe jeg hadde planlagt at jeg skulle skrive en sånn bok. Men jeg begynte noe med det her i april i fjor, 2019. Litt tilfeldig på en måte, for jeg var... Det var ikke innenfor radaren min. Jeg har alltid syklet mye, og hele året og til transport rundt omkring, både i skogen og i byen. Men ikke tenkt på, dessverre vil jeg nesten si nå, at jeg kunne prøve det på ett hjul. Men så ble jeg utfordret litt av en kompis som spurte meg om jeg ville være med å sykle Norge på langs, og la til på ett hjul. Og da begynte jeg å le og tenkte det var en spøk, men så skjønte jeg at det var jo ikke det. Det er slett ikke sikkert at vi skal sykle Norge på langs, men da ville jeg se om jeg var i stand, ville være i stand til å klare det her da. Og jeg hadde også forsøkt det som 14-åring, for da var det en kompis som drev med alpint, som hadde det som sånn barmark sommeraktig trening. Men da klarte jeg kanskje en meter eller noe, så jeg hadde jo mestret det på ingen måte. Men skaffet meg en og satt i gang. Ja, og det er jo... Du skriver blant annet om kunsten å falle, for det er ikke enkelt dette. Nei, det er jo ikke det. Det føles umulig i starten, og det ser jo umulig ut. Jeg vet ikke hvor mange her som har sett en på ett hjul som, eller ei, som kommer forbi. Men da, det er noe rart med hele tyngdekraft, og det virker ulogisk. Jeg har jo fått folk som spør om det er noe elektronisk hjelpemiddel, noe gyroskop eller noe sånt som sånne Segwayer har, for eksempel, om det er noe skjult system. Så det ser jo pussy ut, og det er umulig å lære seg det uten å gå i bakken en del ganger. Stort sett så går jo sykkelen i bakken, og jeg springer videre. Oftere enn 9 av 10 ganger, men innimellom, særlig fordi kula og dumpa og humpa i starten føles helt umulig. Så dette er jo også på alle fire og på magen, og har brekt en finger og litt forskjellig, men ikke noe voldsomme ting. Og, og balansen og beherskelsen kommer ganske fort. Og gleden over den type kroppsbeherskelse, styrken i den gleden har overrasket meg veldig. Ja, for du er jo en spesiell person også i trafikken. Det ser jo veldig underlig ut når det kommer en... Hvor høy blir du med en etthjulsykkel? Jeg blir relativt høy. Ja, du er jo... Hvor høy er du i utgangspunktet? Ja, jeg er vel 94, kanskje. Ja. Nei, jeg er jo ikke i stand til å ha beina i bakken når jeg sitter på den sykkelen. Så litt avhengig av hvilken sykkel, så er jeg sikkert 2.10, 2.20, 2.30 eller noe etter en år. Ja, så der kommer det en sånn ragende mann midt i trafikken som ikke kan stoppe heller, eller? Ja. Jo, jeg kan stoppe. Og nå kan du stoppe, ja. Veldig fort. Ja, nå mente jeg mer at du kan ikke stå stille. Sånn, ja. Nei, jeg kan sånn sett det nå. Jeg har lært meg å liksom hoppe på stedet. Og det hender at jeg gjør det foran røde lys og sånn. Men nei, det er selvfølgelig en utfordring for mange å akseptere at jeg kommer en syklist på ett hjul i trafikken i Oslo. Heldigvis finnes det noen andre også, har jeg oppdaget etter hvert. Og det tok meg jo noen måneder, 7-8, å bli trygg nok rent teknisk til å sykle i byen. Nå gjør jeg det hele tiden.
og velge rute utifra hvor det minst mulig kryss og planlegge. Finne en del snarveier og bakveier som jeg ikke har visst om før, og har egentlig stor glede av. Det bruker jo lengre tid, selvfølgelig. Men som du skriver om, så har du jo alltid vært en syklist. Og nå har du på en måte altså, slått opp med gamle kjæresten tohjulsyklen, da, eller? Jeg syklet på den hit, for det skulle gå fort. Men nei, jeg har jo ikke det. Men i veldig stor grad lar jeg den stå og bruke etthjulsykkel til daglig. Og har akseptert at jeg blir en raring, og folk kan tenke akkurat hva de vil. Ja, for du med det skjegget og den høyden, så du slipper liksom ikke helt billig unna. Nei, men det ser jo ut som jeg gjør uansett hva jeg kommer på, men sykkelen i tillegg... Det hjelper ikke. Det hjelper kanskje. Ikke. Nei. Men du skriver også om... Du har hatt noen... En ting er at du sier at du får fall og har brukket en finger, men det er også... Du beskriver den... Det nedlaget det er å falle. Kan ikke du fortelle litt om det? Ja, det ligger jo en skam i det å falle uansett. Jeg tror vi er jo satt sammen sånn at vi skal holde oss på beina. Og hvis du snubler eller skal ganske lite til før omgivelsene som observerer deg skjønner at her er det ugler i mosen da. Ja. Så fall er jo ofte forbundet med å miste kontroll. Er man ruset, et eller annet er feil, og det blir veldig, veldig tydelig. Så jeg har jo falt noen ganger i full offentlighet på alle fire og skrapet meg på knær og hender, og da legger jeg jo merke til at og det gjør sikkert alle som har falt eller faller rett som det, forter meg veldig opp og undertrykker at det er vondt, det blør, later som ingenting. Det er veldig viktig å se ut som jeg har kontroll med en gang etterpå. Gå hurtig og kontrollert bort. Ingen skal tro at det her gjorde noen ting. Så evolusjonen har på en måte ikke gjort jobben sin, tenker jeg. I det øyeblikket man egentlig skulle ligge og vente på å få hjelp, så blir det veldig viktig å vise at man ikke trenger hjelp. Da. Og det er en skam som ligger i det. Og spesielt antagelig når man kommer på en så rar farkost som et hjul, for da kan det lett å tenke at nei, du hadde jo ikke trengt å sette deg opp på den. Det er på en måte, hvis du ikke kan det, så kanskje du ikke burde gjøre det. Men den skammen sitter i, men heldigvis blir det færre fall etter hvert da. Men det er jo, du beskriver jo dette, at det er liksom som å få makt over et vilt dyr, dette her. Hvorfor i all verden gjør du det så vanskelig for deg? Kunne du ikke bare sykle på tohjul, eller kjøre bil? Eller? Jeg har jo gjort det i mange, mange år. Nei, det er jo nettopp det å beherske noen ting som er vanskelig og til og med umulig i starten, som gir et vedvarende adrenalinkick. Altså ikke bare en gang iblant, men hele tiden. Det er en ganske kompleks ting å ta inn verden, andre trafikanter eller en skogssti med masse hindringer, samtidig som du skal holde balansen. Jeg tror hjernen stimuleres helt sånn vanvittig mye av det. Og det skaper en mengde positive signalstoffer som suser rundt. Så det er helt klart en slags rus i det. Ja, du høres jo ut som, og du skriver i etterordet at du ikke er sponset, men du høres jo ut som du er sponset av den nye store etthjulsfabrikken. Ja, jeg har ingen økonomiske, som jeg skriver, bindinger til produsenter av enhjulssykler. Nei, men det er, nå har jeg jo skrevet det her, men likevel når jeg leser det, så tenker jeg at jeg har jo ikke klart å formidle hvor morsomt det er. Folk ikke til. Det synes jeg du har, men altså, hvorfor ble det en bok? Nei, jeg merket at jeg begynte å notere etter hvert som jeg behersket det bedre, så kunne tankene flyte mens jeg syklet. Og da dukket det opp en hel masse refleksjoner. Hva er det her for noe? Hvorfor liker jeg det her? Hva er det i det hele tatt med det å sykle?
det där med att det är en förhandling med verkligheten, sant? Verkligheten vill ju att jag ska dejsa i backen. Den vill ju inte ha mig upp på det hjulet. Den gör ju på något allt den kan för att jag ska gå så lång och tung jag är ner. Fortelling. Och det att nettopp motarbeta är extremt fascinerande. Mm. Så då hade jag etterhvert skrevet mycket och begynt att sätta samman, så skönt jag ju här är vi ju egentligen en slags ja, liten reflektion runt det och cykla som jag ju har gjort väldigt länge och har väldigt stor glädje av, och det här tar det ända ett skritt vidare rätt och slett. Du jag får ju hänvändelse. Hur får man tag i en sån cykel? Mm. Så jag märker att det är... du har startat en bølge. Ja, det vet jag inte, men de rätta folkene skönner det här, och i markan när det cyklar förbi lite såna hardcore markacyklister, så ser jag på blicken där med så att de skönner på ett sekund, det här är bra. Du gör något kult. Ja, och du är ju, det är ju lite morsomt. Jag tänker att du inte är så väldigt sån konkurrensmänniska, men du är ju det så att du beskriver när du tar igen de tohjulingene og sykler forbi av og til i bakker, så da får du ekstra stimuli. Ja, nei, nok i liten grad konkurranseorientert, men akkurat det å ta igjen tohjulssyklister som kanskje syklet forbi meg for et kvarter siden med et lite sånn hånflir, ja. Det er veldig gøy. Da koronaen kom, så fant du også ut at du skulle cykle opp til Grefsenkollen. Ja, det var den turen hadde jeg ikke tatt før, men da tenkte jeg at nå er det antagelig ikke noe trafikk der, eller lite. Så da begynte jeg med det, og det viste seg å være mye morsommere enn jeg trodde. Så da gjorde jeg det hele den første koronamåneden, 30 dager på rad. Ja. Og det ble veldig gøy, helt til det ble litt kjedelig, for jeg kunne det så godt. Men da kan jeg jo skyte inn en annen enhjuls kompis, som jeg har fått noen kompiser. Ja, ja. Han gjør også det, jeg har begynt med det, syklet til Grefsenkollen. Og da møtte han en kar, der kan man sikkert google seg frem til. Lurer på om han heter Amir, som sykler på altså vanlig tohjuls reisesykkel, da, opp på Grefsenkollen. Og i august, tror jeg det var, så kan man se på den der treningsappen som heter Strava, at han hadde rekorden i verden i august på antall høydemeter på sykkel i løpet av 30 dager. Nei. Og da skjønte jeg at han hadde tatt ferien sin og syklet til Grefsenkollen opp mot 60 ganger per dag. 60 ganger per dag? I 10 timer. Ja. Og klart 196 000 høydemeter og sånt i løpet av august. Ja. Og andreplassen var under 100 000, så det er jo helt koko. Så det at jeg har gjort det 30 ganger høres jo mye ut, men det er ikke så mye. Han er litt skuffet, egentlig. Ja. Men vi tenkte jo at du skulle få lov til å lese litt fra boka. Jeg kan godt lese noen korte... Ja, for at vi skal få et inntrykk av teksten. Ja. Først rullet jeg på 4 hjul, så på 3. Deretter lenge på 2, nå på 1. Det pågår en redusering. Til slutt, om noen år har jeg ingen hjul, og blir til den jorden jeg hele livet har elsket å sykle på. Jeg hadde aldri trodd jeg kunne gjøre det, men nå flyr jeg lavt over landskapet. Øynene mine befinner seg omtrent 2,20 cm over bakken, og trær farer forbi tett på. Stien under meg er myk, alt er mykt, selv om det av og til også er steinete og ruglete. Noen ganger er det vått og glatt. Uansett må jeg ha kontroll fra sekund til sekund. En forhøyning der, en stein, en rot, en vannpytt som kan være dypere enn jeg kan se. Jeg kan falle når som helst, men jeg faller ikke, for jeg kan fly, men av og til faller jeg likevel, eller hopper av for å unngå å falle. En til bare, like kort. Ja, gjerne et par til. Gjerne et par til. Under visse atmosfæriske forhold og på visse steder, for eksempel i undergangen under Maridalsveien langs Ring 3, spesielt når asfalten er våt, men ellers også, forsvinner til og med det bitte lille suset fra dekket mot asfalten. Jeg blir helt lydløs. Og det får meg til å oppleve at jeg sykler i vakuum, at jeg befinner meg i verdensrommet og er på vei for å reparere noe på utsiden av romstasjonen. Noe kjempeviktig. Alt avhenger av meg.
De andre på romstasjonen, dyktige astronauter fra hele verden, trykker nesten mot vinduene og håper med hele seg at jeg kommer til å få det til. Hvis ikke, er det ute med oss. For 10 år siden skaffet jeg meg en tatovering på leggen i Amsterdam. Den ser slik ut, ja, vanskelig å se bildet, men det også en tohjulssykkel. Ligner litt på dem som er ikone på sykkel i sykkelfeltene rundt omkring. Den sykkelen var fin i noen år, men nå er den dum. Den har helt feil antall hjul, alt for mange, og den viser for all verden hvor ung og tankeløs jeg var den gangen. Man burde tatovere seg helt mot slutten av livet, ikke i starten eller midten. Det mest fornuftige ville nok ha vært å innføre en aldersgrense på 75 år for tatoveringer, kanskje til og med 80. Så kan man heller gå og planlegge og glede seg skikkelig lenge. Tusen takk. Hvis du nå da tenker at du blir 75 og skal ta en tatovering til, har du begynt å planlegge hva det kan bli? Ja, da mistenker jeg at jeg vet. Du tror at du er like dedikert da? Så lenge det virker som om det er, når jeg først har lært å holde balansen, så lenge jeg nå ikke går på en skikkelig smell med et ordentlig fall, ja, så tror jeg kan være i stand til å gjøre det skikkelig lenge, for det er ikke noe, en veldig mjuk sport, sant? Når du først sitter der, så er det er ikke noe sånn impact med slag, sånn som veldig mye annet trening, som gjør at folk detter av etter hvert. Ja, og så skriver du også om at det er en veldig sunn formføttering. Ja, jeg møtte noen fra idrettshøyskolen som stoppet meg og sa det, at det fantes knapt nok noe bedre når det gjaldt altså kjerne, mage, rygg. Man sitter jo hele tiden og mikrojusterer. Altså mange ganger i sekundet så er man jo her. Så det er klart at et eller annet driver å jobbe, som virker positivt. Det er veldig bra. Helt til slutt, vi er jo mange som venter på nye romaner fra Erlend Loe. Er det noe du kan lokke med at du har begynt å skrive på noe mer? Jeg har begynt på noe for en stund siden som jeg prøver å finne litt form på. Så før eller siden så kommer det en roman. Det hørtes lovende ut. Før eller siden kommer det en ny bok fra Erlend Loe. Gi ham en kjempeapplaus. Tusen takk. Takk.